Ok, som dere ser her, så tegner jeg trollface. Så gjør dere sånn her, og så tegner dere sånn. Og mange streker, så tegner dere en tynn strek her. Sånn. Og det samme gjør dere her. Dere tegner tjukk strek nede, og tegner mange streker bortover sånn. Og tegner en liten strek der. Eller bare sånn. Nei, ikke det. Sånn. Og så må dere fargelegge. Sånn. Fargelegg veldig nøye. Sånn, og så må dere bare fortsette. Sånn. Så nå er vi ferdig, hvis dere ser. Så tar jeg en strek her. Og så vet alle skjønner min kommer igjen. Og så tegner vi sånn. Og så litt vinkel, så vi ser sånn slik og ordentlig. Og så tegner vi en stor sirkel her. Og så tegner vi sånn. Og her skal det være en liten sånn. Og her skal det være sånn. Så skal det være en liten her. Så kan vi øyenbryn. Det kan gjerne være sånn. Og så begynner vi på vindkene her. Så vindkene her. Så kan dere gjerne tegne litt opp panna. Og så hals. Og så er dere ferdige. Så skal vi egentlig på sånn. Gjerne abonner og like.